Men jag hade goda spelare. Det är mig. Ja. Yeah. Jag är god att suga. Jag prövde kontroller en gång. Fy fan, det är mycket enklare att bruka kontroller med looting och sånt. Det är fan inte nu. Ja. No, don't shoot me in the war zone. Jag är mycket bättre på den gamla Warzone. Jag gör helt jävlen. Jag hör inte folk, you know. Jag har kört snakna år med. Jag har det på, men... Nej, du må höra av sig närmare, vet du. Jag räknar med det. Jag är någon idiot att prata om. Jag syns det enklare är det bästa på hela spelet. Jag var färdig med en video på YouTube som kommer ut imorgon. Eller kanske ikväll. Ja, ikväll så är jag nog på sängen. Vad fan var det jävla folk? Hver gång man landar där. Ja, Det är om Viggo som vinner det, för här kan du fly nästan god du vill en etterpå. Är det nye peak dette her, eller? Ja, det blir nästan det. Ser fan ikke. Ikke heller. Så jo, det kommer en haug nedfor oss her. Ja. Å faen. Faen. Sorry. Faen i helvete. Jeg må opp. Down 9. Jeg er på min mark. Down on. Å, en til! Å. Down igjen. Hva kan han det? Faen, han er teammate min i Gulag da. Deilig. Er det clear inne der med Valrek? Ja, med Viper og to stykker her. Vi såg han. Han är bara 12 där. Ja, okej. Okay. Åh, fy fan, det är ju två lager. Nej, hjälp. Nej! För jag hade ju plate, ingenting annat. Jag är med mitt i zonen, så det kommer nog att komma folk, tror jag. Där är det en. Åh nej, full fest där. Bir allt. Ja, det träffar ju inte. Hitta in. Cracka in. Han som går här. Du, jag må ha... Fan, jag må ner och ta den snipen jag hade dispen. Borta. Jag är... Oj. Rätt under oss där. Åh. Ett fullt team. Kom upp nu. Fan, det brukar... Jag vet inte hur du skjuter, Nils. Jag tar det inte gammal. Brukar det drona, eller? Gör det, gör det. Tog drona där, ass. Oj, okej. Får du köpa mig ut, Alkris? Jag tror det. Fan, kan jag teka då? Är det någon lalkrus? Nå, no. Oh, fuck i helvete, kjør da. Fy faen. Der fikk jeg killen på team wipe. Nice. Hva kan det ikke da? Folk nede i bakken der han holdt i stand. Nei, jeg må hoppe ned og så gå opp. Moving! Faen! Det er som noe... Oi, oi, jeg er død. Folk her. Self, du vet, tar precision på det. Det kommer en der. Han er død.
tok da. Ja. Nei, en til. Deilig. Det var en på bay, han gikk inn. Der springer han. Tok tre på deg, så han downer han. Han selfa. Skål! Det ligger en på høyre siden for oss, Ulrik. En eller annen plass. Du skal plate, da. Fy faen, kødder du, eller? Han er her. Åh, hva er skott. Ja, det er cool, da. Ja, ja. Noen kills hadde jeg ikke. 8 hadde Ulrik, 7 hadde jeg, og 5 hadde du. Det er jo. Ja, ja. Det var ikke så galt start. Det var artig da, vi kunne bare være på en plass der. Ja, det. Bare på å springe og se. Det er ikke ofte det har skjedd. Jeg tror vi må bare droppe og trene, og så bare game så faen. Ja, det har jeg gjort da. Join the squad. Nei, faen heller. Du får hele carrye meg og... Ja da. Hva skal du drive og trene etter da? Hæ? Hva skal du drive og trene etter da? Må jo trene for å klare å løfte mordi, vet du. Det klarer du, det er uttrening. Du da, trener ikke du da? Nei. Nei. Vi kjøper slanken da. Du er ikke trener på slanken, sier vi. Spør Eirik hvor mye han tar i markluft. Seg selv sikkert. Nei. Det er i alle fall et halvt tonn, sier han. Jeg sier at 200 kilo burde alle mannfolk klare uten å trene. Ja, skal vi være med på treningsrommet, skal jeg se at du klarer å løfte 200 kilo i mark. Ja. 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 Her er morgo. I morgen skal vi jobbe i morgen. Åh. Fine på utskillingen nå. Er det så jævla vanskelig å løfte 200 kilo? Du må jo ha teknikken og styrken. 200 kilo er mye, ikke det? Ja. I mark. I benk, så er det i mark, så er det... Du har et halvt tonn i benk, og du. I mark? Så er ikke det så vanskelig, nå vel? Hæ? Det er jo ikke det. Hva faen? Hæ? Nei, du får komme på trening. Ja. Ja. Skal jeg se. Ring meg. Skal jeg først se om du klarer å løfte 100 kilo en gang. 100 kilo? Ja, han ble blinkt. Skal han bli kua, eller? Jeg venter på en kua. Jeg er jo her, faen. Åja. Nå sa jeg fra det. Hva da? Følg meg. Alle har jo buksim i det chatet også, jeg. Where are you, bitches? Hold meg! Fuck it! Åh, han cracker. Han low. Cracka. Plugg åpen, plugg åpen! Fy faen, jeg har team på meg her. Å fy faen. Oi, oi. Egen oppe her. Egen oppe. Nei. Det er rett der. Åh! Jeg skal ut deg med spekter. Der var flyrene. Hallo, folkens! Wow! Hva da? Watch out. NEI! Faen, dog! Det må man ha nå. Faen, altså, 100 per skjorte. Ja, men det er hvor... Hæ? Jeg er landet før han var på topp av farskjøret. Ja, ja, ja. Ok. Alle drikker jo dritlagt ned.
Jeg trenger ikke å rue faen, faen opp i himmelen og skupe rundt det. Nå skal jeg ikke... Jeg er langt ned. Nå... Bare gå på den der, ikke? Jeg skal ta helikopter, da. Ja, ja, ja. Faen, det er ganske kul å bruke den her. Kjør på den der opp til markedering. Her var ikke mye rolig plass. Går det alle andre ganger? Jeg er så skyter på deg nå. Oi, oi. Ja. Nå. Det er krøy. Det er ikke bra. Åh! Pam! Førte begge to klappe deg av, pluss. Ja, hva er det? Begge pleite av. Prøv å bruke helgen til å stoppe deg, eller kovre. Downa inn. Han er der han downa i alle fall. Han tar helikopter i DMB. Ja, sorry, sorry. No. Ja, ja. Heldigen redde oss da. Later. Jeg droppet penger vi bare gir. Skal kjøpe den, kjøpe den. Ja, det hadde vært fint det, hvis du hadde ikke kjøpt meg ut. Jeg vil ha våpen. Det ligger våpen i baggen der, JMB. En SMG, ja. Det ligger satchel og self-revive der. Yes. Self-revive tog jeg ikke. Ja, ja, det går da, vet du. Det går fint det. Og drepte tre stykker av Alkrist. Ja. Det er jo bare å komme meg inn i dette spillet, vet du, så... Ja, ja, ja. Til slutt kommer du til å få i hvert fall 20 kills. Ja, så... Og nå må ikke du hype meg opp her. Så kommer treningsoppleggen og alt. Ser tomt ut nå. PlayStation har ikke brukt engang. Det kostet peng! Hæ? Hvor mye da? Det kostet peng. 2008. Det er bare et rett spill. Ja, men få kjøpt ut ene i hvert fall. Peng, peng, droppe peng. Her, droppe peng, trygg. Nei, ja. Bak, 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 bak. Ja, peng til EMB der. Stikk ut. Kan ikke jeg droppe tisten opp ut da? Ja, men jeg droppet deg, Erik, men da droppet han til meg. Du må ikke panikk og droppe bare på PlayStation, må faen det. Fy faen. Du så jo ikke jeg droppet henne, da må du plukke opp. Lettere meg å droppe, så ikke driver med noe enn for deg som sitter med hovedvinn i PlayStation. Hvorfor skal vi leve? Hele kjermen til Alkos driver bare å blinke. Fy faen, for jeg får epilepsi her snart. Ja, men hva får vi leve da? Å nei. Ja, det er full fest her. Det er det hva? Er det ferdig nå? Jeg bare ser før meg folk går på tur, og så ser jeg at det blinker noe så jævlig. Ja, det var det. Klokka halv ett på natten, så er det bare blinket så faen her. Hva faen driver det? Full blinklys. Strobe light, som for radium party. Ja, har du sluttet å blinke nå, eller? Ja, ja. Later. Jeg vet ikke hva du skal gjøre i gulagen igjen med. Nei. Spring rett opp trappen i midten, og så skyter du han som står på andre siden av trappen. Hvis du gjør det, så vinner du. Nei, faen, det er gru da. Jeg skal gå i lag. Ja, spring rett frem opp trappen. Ok. Opp trappen. Drag out, Brunner! Jeg er på høyre siden. Oi, ja da. Jeg er cracked og jeg, så jeg... Jeg pushet inn i gulagen og hadde ei kule ettergående. Kom her. Jeg kommer til deg.
Crack guy in. Faen da. På meg. Jeg har bare to skudd igjen, to skudd igjen. Han kommer her nå. På meg. To skudd han til. Juggernauten. Fy faen. Hadde bare to skudd. Jeg vet ikke hva jeg skal sikte. Ser du noe? Hva er det jeg lurer? Hva faen? Har du sett det? Skal det noe? Nei, altså det er hendene sine oppe i været minst det går. Nei, så... Ja, bugger. Hva faen? Jeg har ikke hørt det hele gamet. Åja, da har jeg dro prate med noen via SMS. Ja. En gammel mann nå, etter. Fy år, jeg. Fuck off, da. Gammel mann. Hvor gammel er du det? Du har ikke inn på nettbyen eller noe annet. Blink! Blink! Å fy faen, det er mange år siden. All days. Blink. Nettby, messenger. Er det du som bor rett ved siden av meg, eller? Ja. Åh! For chips, da. jeg har faen med 20 pakker på det. Du, så slanka deg! Jeg er. Den er ikke etter sånt, du. Slanker på deg, du. La ikke hørt om det. Ja, nå er det best. Sånn der er full litt sånn linse dritt. Linse? Ja. Ikke sånn der er linse opplegg, du. Kjøper bare vanlig kvalitet. Jeg skal ha potetkula. Skal ha potetkula, da? En sånn meksikansk. Mexican fiesta, digg du. Faen, har du fint bare? Nei. Nei, jeg har ikke det, altså, men han er ikke full av sånn halvvegges. Har du tafsa på det? Ja. Ja, fy faen. Jeg sa uåpnet kilenøtter, da. Hvis du har lyst på det. Ja, kilenøtter kan jeg ta. Ja. Kan vipsa det før kilenøtter, da. Ja. Ja. Kommer du nå, da? Ja, bare kom du. Fuck it all. Faen, flettet er blokken de, jo. Ja, hun må snart det. Fysk, han var JMB med pølsegryta bort han Truls, og nå er chilinøtte til deg, og... Ja. Skjønner jeg, ja. Fuck it all. Fy faen, jeg fikk chilenøtter, hva? Hvorfor skal du ha på chilenøtter, da? Nei, bare ta den, det går fint. Det er sånn kom opp kaffe en dag, da. 20 kroner eller noe sånt koster det. Det går bra, det. Fy faen. Det er du som flyttet inn her, altså. Mm. Jeg håpte virkelig på at du ikke bodde rett over meg. Sånn at jeg ikke håpte at du satt og skreik på... Nei, sånn gjør ikke jeg. Tenk at du har buddhatt med Trulten, du. Ja, det var jo akkurat det. Det var jo akkurat det jeg tenkte på. Ja, fy faen, kom bra. Ja, ja. Ja, da vet vi det. Hei, nabo. Ja, hei, nabo. Den er en sånn humorserie, liksom. Ja. Nabolaget. Nabolaget.